vi da over på det å tegne promille. Det kan jo virke som et veldig stort problem, for promille, det betyr jo tusendel. Så hvis vi skulle tegne da ramme inn 1000 ruter her, så har vi ikke hatt plass. Men vi kan utnytte at 10 promille, det det samme som 1%. Så hvis vi har følgende oppgave, tegn 236 promille, så kan vi med en gang gjøre det om til 23,6%, og da det egentlig samme metoden som når du tegner prosent. Så hvis jeg skal tegne 236 promille, så tegner jeg i stedet 23,6%, og da bruker jeg den her 10 ganger 10 ruta, som vi har sett på før. Så lager oss en sånn 10 ganger 10 da. Litt skjeft der. Der har vi 100 ruter, og 23,6 av dem skal være fargelagt, så vi altså hit bort, pluss litt forbi halvparten på den. Der, cirka. Og så bort hit. Og så utsida der. Altså. Så fargelegge. På forklaringens skyld så kan du sette ved siden av figuren 236 promille. Er lik 23,6%. Da har vi på en måte omgått hele problemet ved å gjøre om til prosent og tegne prosent. Så da skjønner du kanskje at å tegne promille egentlig det samme som å tegne prosent. Så vi kan bruke samme metoder som her. Så hvis du blir bedt om å tegne 500 promille, så jo det 50%. Det jo veldig enkelt å tegne, for jeg kan jo ta en sånn, og så deler han bare rett i to. Der har du 500 promille. Hvis du blir bedre om å tegne 700 promille, det jo det 70%. Da husker du at vi brukte bare en sånn enkelt oppsett med 10 ruter ved siden av hverandre i stedet for hele 100-rette oppsettet. Sånn. Så. Da har vi da 10 ruter. Og 70% av 10 ruter jo 7 ruter, så vi går dit, så får vi. Likedan for 800, 900 og så videre. Så hvis du da kommer på over 1000 promille, la oss si du kommer på, bruker feil blyant her, 1456 promille, gjør det først om til prosent, for at du kommer en plass mot
vänstra. 145,6%. Där må vi tegne to sånne. Ska vi se. Ja, den är lite långt där uppe. Vi ska ha tosarna. Var lite unöjaktig där. Hvis du väldigt stöd på henne så kan du göra det jag gör. Så. Så den blev faktiskt bättre än förr. Och ska hela den första fargeläggas plus 45,6 av den andra. 1 2 3 4 där har vi 40. 1 2 3 4 5,6 där cirka. Sånn, og så fargelegger vi da de områdene der. Så metoden jo da å gjøre det om til prosent, og så tegne prosent i stedet for og lage 1000 ruter som du ikke vil få plass til på et ark. Brukte de 100 rutene. Så brukte du komma altså. I stedet. Der er det 145,6%. Som er det samme som 1456 promille. Og blir du bedt om å tegne, la oss si, 3000 promille, så er det samme som 300%. Altså tre figurer. Og da er det jo bare å tegne sånn som det her, og så fargelegge tre hele figurer. De figurene må ikke stå inn til hverandre, de må være adskilt. Dette er da 3000 promille, som er det samme som 300%. Ok, så er det noen oppgaver til det her. En, og det er bare en oppgave. Tegn A. Promille. B. Promille. C. 800 promille. Og D. Der tar vi 2798 promille. Til slutt E. 6000 promille. Ok, jeg håper du får det til. Prøv å gjøre det selv først, og så skal du få se løsningen etterpå. Lykke til!